Og nå den kvitvin innkokt, fiskekraftet redusert halvparten. Og så har vi altså oppi mye fløte. Arne Brimi ble glad av god mat. Og god mat er enklere enn du tror. Og så mat er jo alltid artig. Ja. Og det er også kontaktskapende, det er også drivende til en kultur og en identitet, og det er fenomenalt. Du har fått litt å le mange ganger i dag. Ja, prate litt tull, vet du. Den må, ja. Du må like folk for å drive med folk. Ja, vi hadde jo veldig kjekt da, og vi må jo erte litt på hverandre. Vi kjenner hverandre godt, og da kan vi lov til å gjøre sånt. Og det synes jo folk er morsomt. Ja. Kjendiskokken hadde i dag kurs for de lokale hverdagskokkene. De kokkene som lager mat på byens institusjoner. Det blir litt ofte fokus på disse stjernekokkene og disse her mest fremtredende kokkene. Men hverdagskokken, vet du, han som står på, eller hun som står på et sykehjem, hun er viktig for at vi skal få god mat når vi kanskje en gang havner der, eller hvis vi er uheldige og kommer på et sykehus eller noe sånt. Og da må vi ha noe ordentlig bra, og da forfekter vi at vi skal få på plass disse her gode kokkene. Det vi kan gjøre, vi kan prøve å inspirere dem som står midt oppi og har en viktigere jobb. Det jeg har og det du har, fordi at du kommer til meg og et en gang. Eller to ganger, og en gang i år eller to. Her er det alle måltid hver dag hele året. Det er så viktig. Og heldigvis da, så har vi fått en del mer fokus på det siste året. Mm. Og kanskje kommer smaken av Arne Brimi på en tallerken nær deg. Det er så mye info og masse spennende, og må la det synke så det setter seg, rett og slett. Hva har du lært av Arne Brimi i dag? Nei, masse inspirasjon om forskjellige måter du kan gjøre ting på. Byggryn har de jo lagt, og ja. Skal du ta med deg Arne Brimi tilbake på jobb? Lager noe? Ja, kan kanskje ta litt inspirasjon fra han, ja. Mm. Hva har du lyst til å lage? Og jeg har lyst til å lage noe med tomat, for det var veldig godt.